Jeg hadde aldri trodd at jeg skulle tenke så mye på mat. Jeg tenker på det nesten hele døgnet. Ungene spør om å få noe å spise fra morgen til kveld. Før hørte vi fuglekvitter om morgenen. Og ungene løp ut av døren for å leke. Men vi er fanga her. Når jeg får tak i litt brød eller is, så får barna det alltid først. Men det er aldri nok. Barna hjelper meg å samle regnvann. Det syns de er gøy. Om natta så våkner jeg hver time. Bare for å vite at de fortsatt ligger ved siden av meg, er det noen som vet hvordan vi har det? Dette er historien til Nord. Hun har levd tre år med krig i Syria.